Så det, Trond. Hadde et vak utenfor hvert snøre nå. Går høyere vannet, tror jeg. Han er jo rett over der hvor snøret går ned i vannet, vet du. Er det noe liv i den, eller? Ikke så mye. Jeg kjenner den her, men... Ja. Jeg ser som... Det er ikke utpreget storfisk. Den ser lang ut, men jeg ser den også. Å ja, der ser jeg den. De har også hatt på vært veldig lange, skjønner du. Fikk du noe inntrykk av gjedde, eller størrelse, eller ørret, eller... Det er ørret, ja. Herlig. Skikkelig fin, jo. Det var jo disse her dimmene som var på min i stad, da. Håper han sitter litt ordentlig nå, for den var fin farge på nå. Sånn... En pen ørret. Pen. Skal du ta den inn på... Tenkte å prøve å få den inn her. Hvis du tar den her, skal jeg prøve å klippe taket, jeg. Det er jo over halvkilo fisk det der. Ja, kanskje halvkilo fisk. Oi, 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 kjempefint rundt han rolig nå. Skal vi se. Se på den da. Ja, nydelig å gjøre. Skikkelig altså. Fra holden skal vi se om vi får filmet den litt ordentlig. Fantastisk fin. Ja, så pen farge på den. Ja. Malerisk, som Monsen sier, er det det? Mest maleriske fisk jeg har sett, du. Det er datten ute, og du fikk lumbago. Ja, men den var pen da. Se den fine fargen da. Hold den opp en gang, så vi bare ser på den, Trond. Så vi får se på fargen på den, og hold den i form av kamera. Skikkelig fin, altså. Så pen farge på den, altså. Litt farge. Ja, du ser jo med den steinbånden her sånn, så virker det som et egentlig et sånn... De små myreområdene bedrar litt. Mange gode måltider her. Det er ikke noe fisk, men... Schweinhund.
Har du under nå? Nei, du må holde litt under på fliken der, så han får tak i paraffin. Fint der. Hæ? Fint der. Jeg steiket på den kyllingen i dag. Har du under nå? Å filme litt her, dette kan ikke anbefales til noen og helst ikke filmes, men det er stiv kuling på Femun og 2 meter eller bølger. Men jeg har så lite lyst til å bli værfast. Så det er helt på kanten, men jeg kjenner det er litt sånn som surfinga. Det går hvis man tar dem litt sånn skrått på, legger seg med dem. Da, hvis man går på tvers av dem, så er det rundt med en gang. Altså. Så dette her er helt... man kan egentlig ikke filme nå, men nå kommer den her, skal vi se. Oi. Men man får leve også. Det var å konsentrere meg nå, så ikke jeg snurrer rundt her, for det er 10 grader i vannet, så jeg er bare 50 meter fra land, men det er ikke sikkert man klarer å svømme i land en gang her, altså. Jeg spruter skikkelig langs land, og brenningen er død. Oi. Så dette er helt... dette bør man egentlig ikke gjøre. Jeg har vært så glad for å se sivilisasjonen, men det er fortsatt 1000 meter død igjen, så bare konsentrer deg, du Borex. Det var en tur på kampen, altså.